litt badbåt. Jeg vet ikke om det er fort, så. Lander du mot øya, eller? Mot vinden, ja. Nei. Nei. Dere blir ganske høyt da. Nei, nå tror jeg vi tar den ned mens leken er moro. Ja, så er det slags den som de helt visste ikke jeg. Vi får kontroll her nå. Ja. Det er filmen da. Så flyer. Oi, oi, oi. Jeg kan havne jo langt der for noe valg, ser det ut som. Hvor går vi igjen nå? Hjelp om halv. Det er jo prov.